Hvorfor så mange likheter, fikserte ulikheter? Samme kjønn, samme smak, samme klær, samme liv, og ikke minst kjærester. De er to personer som blir oppfattet og sett på som én. Alt og ingenting dreier seg om likhet og en sans av ulikhet. Navnet er Gil og Moti. Helt ærlig, litt drøyt eller hva, både bryllup og livet deres minner meg om et korrigert sirkus. Alt de gjør og har på seg er prikk likt. De lever i sin egen boble som ble dannet når to jødiske menn fant kjærligheten. Noe av det jeg la godt merke til var bryllupet. Det må ha vært noe av det mest spesielle jeg noen gang har sett innen kategorien bryllup. Det bestod av en likhet, de var kledd helt likt, imens helheten av bryllupet var blandet med masse like og ulike detaljer. De hadde musikk som hørtes ut som en rotet eske som ble ristet, helt i motsetning av min musikksmak. Gil og Moti er veldig opptatt av alt skal være likt, men de er opptatt av ulike også. De har alt likt, men elsker å skille seg ut ifra alt annet.